sökte i blinde en lønn. Jobbet som en gal var en viktig trang. Jeg følte mig viktig en stund, tøff i tryn, helt uten grunn. Umoden, bråkjekk og rar, kanskje flere som har vært en slik kar. Kult image med dobbelt spent dress, alle spørsmål besvartes med yes. Søkte iblant, men visste ikke helt hva det var. Kloke mennesker sa at anerkjennelse bra. Men når den kun kommer utenifra, fungerer den ikke som den skal. Den må komme rett fra oss selv. Jeg manglet den innsikten da.